Hei sammen og sammen, og hjertelig velkommen til den offisielle traileren for katter og hunder. Jeg har lært fra forrige gang, så derfor så har jeg da skrudd av lyden. Fordi forrige gang så ble det trøbbel med copyright, så det gjorde at jeg da måtte fjerne hele lyden fra hele filmen, og derfor så måtte jeg da, det ble veldig mye styr. Så alternativet var at hele videoen måtte fjernes, så derfor så ble det dessverre sånn på forrige. Men jeg har lært, og derfor så har jeg da skrudd av lyden. Jeg har ikke sett den traileren enda, så det er jo litt synd at jeg ikke får høre lyden første gangen jeg ser det her, men det er dessverre sånn det blir, og alt jeg kan si er at jeg er så spent nå. Det er en måned igjen før den her kommer ut, så det skal bli egentlig veldig spennende, og ja, jeg gleder meg, og 4 uker, det klarer vi å overleve, gjør vi ikke det? Men vet du, nå snakker jeg meg bort, så nå starter vi. Veldig fint at det tekst her, sånn at jeg skjønner hva som skjer. Og den der bukta her likte. Oi, du, hallo, oi. Altså, så innmari kult. De har lagt inn sånne der dyrestatuer, og det jeg også ser nå her. Se på det her. Altså, det refleks på hundene. Herregud, så kult. Ok, det her altså Create a Pet. Oi, det der er bra at de har sånn søkefelt nå, hvis du er ute etter en spesiell rase. Det här virker så innmari bra. Og jeg håper de også gjør det i Create a Sim. Kult at de kan lære seg... Nei, det der likte jeg ikke helt. Men det er veldig kult at de kan lære seg sånne triks og sånn. Kjempekult! Oi, så dere det der? Se på den hunden i bakgrunnen der. Den står og graver opp i hagen. Det er egentlig litt kult. En helt normal katteperson. Med bare 3 katter. Oi, det der er kult. Det er så mye som skjer her. Innmari mye som skjer. Det kommer til og med å ha stempler. Så innmari kult. Jeg likte også den der de satt på der. Og så er det veldig kult at småbarn kan leke med dyra. Det synes jeg er veldig bra. Vet du hva, jeg har egentlig lyst til å se den her en til, men i litt saktere film, fordi jeg merket at det gikk veldig fort. Det var veldig mye å følge med på hele tiden. Så jeg håper ikke dere har noe imot å være med meg en gang til på det her. Skal jeg bare få satt på... Oi, det var feil knapp. Skal jeg bare få satt på speed på... Jeg tror vi kanskje går ned til 0,5. Oi, du, ta så se på nye sveisen der. Det her var kulig!
Det der la ikke jeg merke til i sted, derfor så jeg egentlig veldig glad for at jeg tok den her i sakte film også, bare for å få med alle detaljer, fordi nå ser dere min ekte reaksjon, fordi det her som sagt første gangen jeg ser den videoen her, og jeg så spent. Jeg skikkelig spent. Jeg liker hvordan de har fått dyra til å være mer ekte. For jeg har jo ikke vært helt fan av dem i tidligere, altså i Sims 2 og 3. Og jeg likte også de her, jeg håper vi kan ha de her i spillet, de her stringlightsa der. De likte jeg skikkelig godt. Men altså, det en så fantastisk fin by, altså den liksom, jeg vet ikke, den minner meg kanskje litt grann, med skog og alt sånt der, kanskje Sverige, til nøds Norge kanskje, Finland også kanskje. Altså, jeg vet ikke, det bare minner meg litt mer om sånn skandinavisk by. I like it også. Hæ, så søtt, den ligger og sover. Åh, sitter de... Vasker seg selv bak der, og da driver de med lærer opp hunden sin. Se der også. Driver toddleren og leker med hunden. Så innmari søtt. Og så det også kult, sånn som for meg, som ikke kan så veldig mange rasenavn, at du får opp sånn søkeforslag. Det også liker jeg. Og så ser det ut som at du kan endre kølen på halen. Kan man det? Du kan i hvert fall endre tykkelsen. Kan du også kleie opp dyra, det også synes jeg kjempetøft, altså. Jeg fortsatt fan av de bare sure katter, altså. Og jeg liker også at de har gitt mer personlighet til dyra her, at de kan være uavhengige, sta, eventlysten, nysgjerrig. Altså, det fantastisk. De blir så mye mer personlige. Ok, en rampete katt skal det altså ikke ha. Innmari kult altså. Det her synes jeg var kjempekult. Det sånne ting du ikke tenker over at du vil ha med i spillet en gang. Men det sånn bare når dyra står og synger med. Vennlig lekende aktiv. Ok. Skikkelig kult. Og så de fuglene bak der også. Det så mye fint i byggemodus også som kommer. Det så kult også, at du kan blande raser. Og at de har tatt med da den fra Create a Sim til å bare klikke og dra. Det er helt rått. Justere værhåret til og med. Det sånne ting ikke jeg hadde regnet med altså. Og så håper jeg at de tar inn det her fargehjulet ellers i spillet også. At det her bare en introduksjon til det igjen i The Sims 4. Fordi fargehjulet har jeg savnet skikkelig.
Da se på det her da. Altså det er skikkelig stilig. Altså du kan få så personlig dyr. Og igjen, jeg elsker den sofaen der. Det er så søtt. Ser du barnet bak deg stod og lekte med katten nå? Det er helt fantastisk. Altså, jeg kommer med hånden opp her og si at jeg gleder meg så innmari til det her kommer ut. Det trodde jeg aldri jeg skulle si engang, fordi når nyheten kom ut, jeg var sånn, nei, vet du hva, det er ikke så farlig, liksom. Men, oh my god, jeg klarer nesten ikke å vente. Og vet du hva, etter at jeg avslutter denne episoden her nå, så jeg kommer til å se på en gang til, bare med lyd. Og jeg er skikkelig spent. Det er 4 uker sti igjen, 1 måned. Vet du hva, jeg har ikke annet å si enn det her blir så spennende. Det blir skikkelig spennende. Og det... Ja. Men uansett, da vil jeg takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!